Nå har vi kommet fram til 1. juli, og vi skal titte på den avleggeren som viste seg ikke ha dronning sist, som vi har prøvd å sette inn en ny en. Så vi skal konstatere om den er eggleggende i yngelrommet nå. Så skal vi gå gjennom og se en enkel måte på å forsterke opp avleggeren. Nå får vi ta opp og se. Sånn. Åpner forsiktig. Her ser det tilforlatelig bra ut oppi kassetten. Så tar vi litt forsiktig med røyk i toppen. Skal vi så kontrollere opp. Vi er jo ikke heldige med været, men det får vi ikke gjort noe med. Her har vi fullt av forseglet yngel. Det ser tilforlatelig bra ut så langt. Dronninga går her. Jeg finner egg i de åpne hula i overkant av yngelen her. Men den var litt skummel. Men det var en utvikling av en dronningcelle. Det er ikke ønskelig. Men det har nok gått bra. Vi får se. Skal vi se. Ja. Der går dronninga, nå forsvinner han snart ned. Så da er jeg 100% sikker på at hun er her. Det ble ikke noe trivelig vær, men vi får ta og blåse dem ned og stenge. Nå forsvant dronninga ned i. Så da løfter vi forsiktig av parkassetten. Kan vi ta. Nå tar jeg ikke ut alle biene, for den bruker vi på nytt igjen parkassetten nå. Setter inn ny dronning om en liten stund. Sånn. Det var godt med forseglet yngel i parkassetten. Og nå har vi spart litt bier, så de vil begynne å krype ganske snart. I og med at vi så dronninga her, så er det ikke nødvendig å gå nedi, men sånn bare for å se. Så ser vi her. Det ser jo forholdsvis bra ut. Skal vi se om man sitter på lokket på innersida, som jeg ofte kan gjøre. Ja, der går jeg der. Der går jeg. Som du ser her sånn, så går dronninga ikke veldig ofte på taket, men det er ikke så sjelden at det går der heller. Så når vi tar opp, så må vi kontrollere opp det. Så vi får stenge den nedi. Da vet du at du er der. Sånn. Nå er den avleggeren foreløpig klar. Nå skal vi se på den neste som vi skal styrke opp. Så får vi se hvordan vi gjør det.
Først må vi nedi og kontrollere. Her er det er greit med bier. Ingen dronning i lokket, så vi rister bare av. Nå er vi egentlig sånn godt ute i bringebærtrekket, men i år ser det ut til å slå helt feil. Vi har foreløpig så det ser ut som blomsten ble ødelagt av alt regnet. Bort med disse, se ikke honning i toppen på avleggeren. Det er ikke noe godt tegn. Skal vi se. Nå skal vi styrke den opp, så den er jo forholdsvis sterk, men jeg vil ha dem enda litt sterkere enn det her. Hvis de skal på lyngtrekk, så er det greit også å ha godt med bier i de. Opp med pakkveggen. Skal vi se, her var det greit, for å si det sånn. Og veldig pent yngelleie. Vi ser her, egg i alle hull. Skal vi se, da skyver vi det sammen. Når jeg jobber med avleggere, så gjør jeg en av de få unntakene mine. Det er at jeg kan sette byggevoks ved siden av hverandre. 1, 2. Sånn. Og nå kommer det store trikset. Jeg legger på bitømbrett. Sånn er den pakka igjen. Da må vi gå til en av produksjonskubene som vi vet er mye bier i. Og så hente en kasse med forseglet honning og sette over. Nå har vi kommet til produksjonskube. Den kuben her består av ca. 25 000, 45 000, 60, mellom 60 og 80 000 bier. Her er det gjør ingen skade om vi stjeler 8 000-10 000 bier fra den og setter over i en avlegger. Og det er veldig enkelt. Det er bare vi bakker det opp. Så tar vi den øverste skattekassa. Den kan vi ta med. Den er full av honning. Så skader ikke om vi tar den av. Nå kan vi komme bort og sette den over. Denne veier nok en 18-20 kilo. Nå er det bare å vente noen dager. Så går de biene herfra ned i avleggeren. Som ser her så er det rimelig gjengrodd. Der har vi antagelig 4 000-5 000 bier. Så de vil gå ned nå i løpet av noen dager, så da har vi også høstet honningen. Når vi høster honning, så må vi være klar over en ting. Det skal vi også komme litt tilbake til med en senere film. Når vi ser på den honningen her sånn, så er den 100% omtrent forseglet. Den er høstemoden. Her er det lavt vanninnhold. Det skal vi se på når vi slynger, eller når vi tar inn til slynging. Sånn, så må vi pakke sammen igjen. Jeg tror vi må ta den opp igjen. Ta vekk voksen som ligger i lokket. Jeg får ikke ordentlig nedpå.
Der. Nå er den klar. Her har vi en klump med voks. Det var den voksen vi skrapte ut av taket nå. Når du ser på den klumpen, så er ikke den stor. Men du kan si i løpet av en sommer så blir det flere hundre, det blir 400-500 sånne klumper hos meg. Og det er noen 100 kilo. Så det er også en ressurs som vi må ta vare på. Så den blir preget til nye voksplater og satt tilbake i kuben. Sånn, nå må vi ferdig.